Hei, så hyggelig at det deg. Jeg tror at Albert sover ennå, så frem til han våkner, kan vel du velge et av disse bildene? Da kan jeg nemlig lagre alt det du gjør sammen med Albert, og samle det under ett bilde. Ja, jeg synes også det der fint. Skal vi se om Albert har våknet? Gi meg bildet, så henger jeg det opp på rommet til Albert. Nei, du må enten gi det til meg, eller legge det i kassen. Bra, da begynner vi. Hvis du vil komme hit igjen, kan du klikke på dette bildet inne på rommet til Albert. Maten ferdig. Nå skal vi spise. Vent, jeg skal bare... Åh, der bildet ditt! Bruk det hvis du vil slutte å spille. Nå jeg sulten. Frokost til meg! Håper det blir grøt. Se, tyttebærna havnet ut i sjøen. De i havsnød, og de kan ikke svømme heller. Jeg må ro ut og hente dem. Ikke vær urolige. Jeg kommer og redder dere. Uff da, der kjørte jeg vist over tyttebærne. Nå må vi ro tyttebærne i land, sånn at de kommer opp på bryggen. Ja, så bra. Nå alle tilbake på land. Den her til deg. Heisan, jeg må redde flere tyttebær. Oi, så mange tyttebær det ble denne gangen da. Nå dere reddet alle sammen. Bra! Du var kjempeflink. Vær så god. Heisan, jeg må redde flere tyttebær. Uff da, nå ble det flere grunner her. Det gjelder å være forsiktig. Oi, pass opp! Jeg kan ikke kjøre over tyttebærene bak meg. Endelig reddet livet til alle tyttebærene. Så bra! Så flink du var. Da får du den av meg. Oi, ut igjen med redningsrobåten. Oi, så vanskelig. Nå det veldig mange tyttebær som må reddes. Nei! Tyttebærne glapp unna! Har du sovet godt, Albert? Ja, og jeg har drømt mange tøffe ting.
Nå Takk for maten. Ja, sånn ja. Nå går jeg ut I stuen og leser litt I avisen en stund. Hei, Albert. Åh, skal vi leke sammen? Jeg kom bort med en gang. Hei på deg. Jeg tok med bakerispillet mitt. Hei, Sam. Velkommen til bakeriet mitt. Jeg har fått inn mange bestillinger på forskjellige kaker. Du må hjelpe meg å bake kakene slik at alt blir riktig. Ok. Bruk spakene til å stille inn hvordan kaken skal se ut. Og når man klikker på knappene, formes kaken. La oss starte! Vil du lage gode eller ekle kaker? Denne plansjen ser du hvilken type kake som skal lages. Dette skal bli en kake med skokrem og meitemark. Trykk på knappen for å forme kaken. Trykk på knappen når den riktige dekorasjonen kommer forbi pilen der oppe. Men du, det jo ikke noe riktig på denne kaken. Nei! Kakemonster! Du må lage den på nytt. Feil dekorasjon på kaken. Det skulle jo være skokrem. Og så har den feil pynt også. Vil du lage gode eller ekle kaker? Ok. Denne kaken skal ha marsipan og karameller. Trykk på knappen når den riktige dekorasjonen kommer forbi pilen der oppe. Dra I spaken for å bytte pynt, men skynd deg før tiden går ut. Men det jo feil dekorasjon på kaken. Det var jo marsipan jeg sa. Yeah. Som fortjent! Prøv en gang til. Den ble perfekt. Åh, så flinke vi Nå vil jeg ha en sånn der kake med sjokolade og jordbær. Perfekt! Akkurat slik skal den se ut. Yippie! På denne kaken skal det være marsipan og en rose.
en slik kake jeg ville ha. Ja, bra! Nå skal du lage en kake med krem og jordbær. Så bra! Denne kaken ble akkurat slik jeg ville. Vi er så flinke til å bake kaker. Du skal lage en slik kake med marsipan og en rose. For en lekker kake. Bra! Yippie! Åh, så bra! Nå er alle kakene ferdige og vognen er full. Vi er flinke til å bake kaker. Vær så god. Ja, vi baker mer! Ja, hallo? Å, er det deg, Albert? Så fint at du ringte. Søskenbarna dine kom nettopp. Kan ikke du også komme over da, så kan dere leke litt? Hei, hei, Albert. Hei, hei. Hallo, Albert. Hallo. Kan jeg få være med å spille? Nei, det får du ikke. Du er for liten. Ja, men du er for liten og forstår ikke noen ting. Får jeg ta en kake da? Nei, det får du ikke. Det er våre kaker. Bare våre. Vi skal spise dem mens vi spiller. Jeg stiller dem her oppe, sånn at ikke Albert når dem. Ja, gjør det. Dumme, store søskenbarn. Jeg får aldri være med å leke med dem. Men vent nå litt, Skybert. Kan ikke du kaste ned noen kaker til meg? Jo, det kan jeg. Men jeg er usikker på om jeg klarer å kaste dem helt frem. Men det gjør ikke noe. Vi lar kakene sprette videre fra søskenbarnas hoder, så kommer de til å nå helt frem. Nå må vi flytte TV-en fra side til side, sånn at søskenbarna følger etter. Da kan vi få kakene til å treffe dem i hodet. Slutt da! Nei! Nei, nei! Wow! Level 4! Nei! Åh, level 5! Med å flytte på TV-en. Vi prøver å spille her. Oh. Ta den. Ja!
Level 6! Ta den! Ja! Ta den! Ja! Nei! Ta den! Ja! Ta den! Ja! Nei! Nei! Hold opp, Albert! Ikke rør TV-en! Vi kan ikke spille når du forstyrrer oss hele tiden! Men hva dette? En masse kakesmuler? Farmor! Albert har tatt alle kakene! Nei! Æsj, så slemt! Det bare fordi jeg så liten og ikke forstår noen ting. Det sa dere jo selv. Du var kjempeflink. Vær så god. Oi, så mye smuler det var her da. Sønnene mine, de så rotete. I går fikk de låne kronen min, og nå har de somlet den bort. Det var ikke jeg som mistet den, det var han. Nei, det var han. Og jeg som skal på middag i kveld. Jeg må jo ha kronen da. Vi har lett hele dagen. Vi kan ikke finne den. De var her i labyrinten og lekte da de mistet den. Så den må være her et eller annet sted. Kan du hjelpe meg med å finne den? Ja, visst kan jeg det. Bra. Da kan du finne veien gjennom labyrinten, men du kan bare gå på de røde kortene. Og pass deg for de andre kongene. De så fæle til å trette, så det nok best å la dem være i fred. Han går seg sikkert vill i labyrinten. Ja, sikkert. Han kommer aldri til å finne den. Nei, det gjør han ikke. Hei! Nei, der snudde han alle kortene igjen. Håper du husker hvor du var. Åh, typisk. Der snudde han alle kortene tilbake. Og tusen, tusen takk, Albert. Du har virkelig reddet meg. Se på Albert. Han virkelig til å stole på. Han finner det som dere somler bort. Nå kan jeg gå på middagen i kveld. Det var bra. Nå var du virkelig dyktig, så da får du denne av meg. Åh, nå kronen min borte igjen. Det var ikke oss, det sant. Nei, nettopp, det var absolutt ikke oss. Vil du prøve det andre kortspillet?
Kom igjen, alle barn. Pausen over. Nå må dere komme inn. Men vær rolige, for jeg må telle dere. I tur og orden. Alle toere skal gå inn først. Hallo, alle toere hit. De som ikke kan gå inn kan bli her ute på plassen og leke bakoverleken. Svart på rødt, rødt på svart, og i baklengs rekkefølge. Jeg hjelper dere hvis dere ikke skjønner hva dere skal gjøre. Nei, den døren der fører til hjerteravdelingen. Ja! Nei, det der er feil. Ja! Hei der, ikke skubb sånn. Spør tante. Hjerter tre. Bra. Fint. Bra. Fint. Og så bra. Bra, nå blir det orden her. Og så bra. Bra. Nei, det der er ikke mulig. Nei, det er ikke din tur ennå. Orden skal det være. Ja da. Hei der, ikke skubb sånn. Hvem sin tur er det nå? Nei, jeg ser ingen, ja. Nei, nå vet jeg hverken ut eller inn. Rød 8 på svart 9. Nei, det der er spardøren. Svart 9 på rød 10. Fint! Sånn kan det ikke gjøres. Bra! Ja, helt riktig. Bra, nå blir det orden her. Jeg er veldig for bra. Oi, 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 for et rot. Rød 9 på svart 10. Supert! Bra! Sånn, ja. Bra! Slik! Nei, det der er feil. Herlig! Ja, helt riktig. Bra! Nei, det går ikke. Nei, det der er feil. Ja, helt riktig. Bra, nå blir det orden her. Nei, det går ikke.
Der ja! Bra! Og så bra! Nei, det går ikke. Nei, det der ikke mulig. Oi, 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 for et rot. Da må du spørre tante. Spar to. Bra. Fint. Bra. Fint. Ja. Slik. Fint. Bra. Nei, det der ikke mulig. Å, så bra. Bra. Nei, hei, du må vente. Å, så bra. Åh, så bra. Nå alle barna kommet inn på riktig avdeling. Takk og takk. Den her til deg. Oi, nå alle barna ute igjen. Ja. Jeg kan en ganske morsom kabal som jeg tror du kommer til å klare. Da jeg var liten, lekte vi med kongler. På gjensyn! Ha det da, Albert, og hils pappa så masse. Ha det, Albert. Å, ha det bra, Albert. Hei, Albert. Har du hatt det fint hos farmor? Ja, det var gøy. Vi spilte kort. Skal vi gjøre noe med alle disse greiene? Pappa, så du det der slagsmålet på TV? Ja, det var et skikkelig masseslagsmål. Det bare dumt. Jeg går heller derfra når jeg ser et slagsmål. Ja, men man må kunne forsvare seg, Albert, og ta igjen om noen går løs på en. Selvfølgelig. Jeg kan jo slåss, hvis jeg blir virkelig sint. Bare bang. Jeg sterk også. Ganske sterk i alle fall. Men jeg liker ikke slagsmål. Det sier jeg rett ut. Da man vel ikke feig hvis man sier det rett ut. Det var en gang i barnehagen at noen startet å lage bråk med meg. Men da sa de andre at det ikke var noen god idé. Men de slapp ikke tak i meg. Så sa de andre at jeg skulle fortelle at jeg ikke liker slagsmål. Og da sa jeg det. Jeg sa at jeg ikke liker å slåss. Og så gikk jeg bare og fortsatte å bygge hytte. Ja, var det den gangen du hørte på toalettet? Nettopp. Senere hørte jeg at de sto og pratet om det, ute på doen, og sa at det var modig å si at man ikke ville slåss. Da ble jeg veldig, veldig, jeg følte meg stolt. Nei, nå har jeg ikke tid til å sitte her lenger. Må leke. Pappa, nå vil ikke jeg sitte i sofaen mer. Det alt for voksenlig å sitte stille her. Voksenlig? Jo, du. Det får meg til å tenke på den gangen du ville at jeg skulle slutte å være voksenlig og alvorlig, og heller være barnslig. Og så kledde du meg ut. Da hentet jeg store klær fra kottet, og satte på deg som sløyfer, og kjeder til halsbånd, og tullehatten. Og når du så deg i speilet, syntes du det var så morsomt, og tok på deg leppestift. Og jeg ble tante, og danset og gjorde meg til. Jeg var ikke akkurat voksen i dag, nei. Det var kjempemorsomt. Vi lekte spøkelser og for ut i rommet, og sprayet fiender med blomstespray. Og du hadde på deg leppestift hele tiden. Ja, det tenkte jeg jo ikke på. Sløyfer og halsbånd var lett å ta seg, og bli voksenlig som vanlig etterpå. Men leppestiften ble igjen. Du merket ikke. Du så ikke riktig klok ut. Ja, skikkelig gøy hadde vi det. Holdt ikke du på å leke med noe? Pappa, i dag vil jeg bake noe snadder. Nå, straks!
Straks og straks. Alt til sin tid, det vet du jo. Og én ting om gangen, som ordtaket sier. Hvorfor sier du sånne ordtak hele tiden? Hva er det egentlig? Tja, det er vel små tips og råd som de fleste kjenner igjen, som for eksempel «Hold orden på alt, så rekker pengene til mer enn salt». Det er noe alle forstår. Nå kom jeg på en gang du sa det. En gang da alt gikk på tverke, og vi hadde gjort storhandel, sånn månedsinnkjøp. Og Milla var med, og vi hadde sortert alle varene i skuffer og skap. Ja, var det jeg som sa én ting om gangen da? Jo, for vi ville sortere og pakke opp, Milla og jeg. Vi syntes det var gøy, vi. Men du hadde det så travelt. Ja, det var bare å handle, rydde, sortere og få vasken i vaskemaskinen. Og etterpå satt jeg og kikket i bilboken inne i kleskottet, og der begynte det å regne. Og jeg syntes det var så merkelig at det kunne regne innendørs. Og så ropte du at jeg skulle komme og se, og det var ikke hver ting på sin plass. For det som lagde regn var jo ispakkene som begynte å smelte på hyllen ovenfor. Og bare fordi du hadde det så travelt med å få varene inn i skapene, kom isen i feil skap. Og underbuksene mine. Underbuksene, ja. Ja, må du minne meg på dem hele tiden? Ja, men det er vel toppen, pappa. At du hadde lagt dem i fryseren. Det er ikke mange pappaer som gjør det. Omtrent bare du. Og du som syns at vi skulle ha underbukser til dessert, da. Det er det ikke mange barn som syns. Omtrent bare du. Nå vil jeg lese avisen, Albert. Nå får du gå og leke med noe. Hei, Albert. Så koselig at du kommer og snakker litt med pappaen din. Vi kommer begge to. Begge hvem? Jo, Skybert er med i dag. Jaha, du. Jeg trodde nesten Skybert hadde flyttet. Husker du ikke den gangen? Da Skybert og jeg bygde tog på gulvet fordi jeg var ensom og hadde det leit. Og du syntes at jeg burde leke med en usynlig venn. Det var bra at usynlige Skybert kom da. Ja, usynlige venner er flinke til å finne pipa mi også. Når den først er blitt borte. Ja, det var jo oss den gangen. Vi lånte den til Skorstein på lokomotivet når vi lekte tog. Og så ble pipa borte. Ja, og etterpå glemte jeg Skybert da vi skulle spise. Jeg dekket ikke på noe tallerken til ham. Ikke før du minte meg på det. Og ved barnehagen glemte du å gi Skybert en klem før du gikk. Jeg fikk en klem, men ikke Skybert. Så måtte jeg si det til deg, og da bøyde du deg ned og klemte i luften. Men så, på kvelden da jeg kom hjem med gave, da var det du, Albert, som sa at Skybert hadde flyttet. Gaven var nytt batteri til lommelykten min, og når vi fiklet og prøvde batteriet, da fant vi pipa på gulvet, under døren til kottet. Ja, det var godt. Men senere trodde jo jeg at Skybert hadde flyttet. Haha, det trodde du, ja. Men han kommer tilbake av og til, uten at du merker det, pappa. Nå vil jeg lese avisen, Albert. Nå får du gå og leke med noe. Hurra for sløve dager når man bare kan sitte sånn og gjøre ingenting. Haha, når du sier hurra, tenker jeg på fødselsdager. En gang du fylte år og var så nysgjerrig på presangen din, da lurte vi deg, Victor, Milla og jeg. Ja, jeg husker at dere hvisket og tisket noe utrolig dagene før. Vi fant på at du skulle få et snilt barn, for du sa hele tiden at det var det eneste du ville ha. Ja, jeg sa vel det. Og du var så nysgjerrig, pappa. Vi merket med en gang at du snoket og kikket mens vi ordnet med bånd og innpakning. For du ville vite hva du skulle få. Det var jeg ikke det så. Jo da, vi så det. Og så krøp jeg inn i en kjempestor tom pappeske, og Milla satt på et pent bånd med sløyfe. Og så slepte de pappesken med meg i inn til deg på fødselsdagen. For jeg var jo et snilt barn. Ja, da ble jeg overrasket da du kom ut med pakken. Det glemmer jeg aldri. Det var morsomt. Og så måtte jeg være snill hele den dagen. Det kan jeg ikke huske, men det var jeg vel. Men jeg husker hvor mørkt det var å sitte i esken og være gave. Det var gøy, men mørkt. Nei,
Nå har jeg ikke tid til å sitte her lenger. Må leke. Pappa, nå vil ikke jeg sitte i sofaen mer. Det alt for voksenlig. Ja, vi lager collage. Bøkene i hyllen inneholder mange bilder. Bildene kan du legge ut hvor som helst på papiret, og bruke til å lage dine helt egne bilder. Hvis du vil lagre bildene, bruker du limtuben til å feste bitene. Hvis du vil kaste collagen, klikker du bare på søppelbøtten. Hvis du vil lage en ny, klikker du på den lille tegneblokken. Klikk på flikene på blokken hvis du vil kikke på bildene som du har lagret. Du kan tegne på bildene også, med tusjen der borte. Men først må du lime fast bitene. Og husk, det en tusj, så du kan ikke viske bort noe. Det der ble fint. Så fint det ble. Lime, lime, her skal det limes. Sånn, nå sitter de fast. Hva skal du tegne for noe? Nytt papirark. Ja, nå skal vi bygge. Først må du velge hva du vil bygge. Det gjør du ved å klikke på en av tegningene på gulvet. En rakett. Jeg har samlet en masse saker i skuffene. Disse sakene kan bli forskjellige ting på farkosten. Det du bygger lagres automatisk.
Hvis du vil bygge noe nytt, det bare å klikke på tegningen igjen. Hvis du vil kikke på det du har laget, klikker du på lekene på kommoden. Klikk på søppelbøtten. Nei, der passer den ikke helt. Nei, den kan ikke festes der. For et fint flagg! Så bra! Nå kan man styre også. Pent! Heftig! Åh, så fint! Ja, der sitter den bra. Ja, det der blir bra som vindu. Det bra å ha vindu, sånn at man kan se ut. Ok, vi bygger en ubåt. Nei, den skal ikke være der. Så bra, nå kan vi se i mørket også. Den stolen ser deilig ut. Den passer bra der. Wow! Tøft! Nei, den passer ikke der. Ja, dette blir bra. Oi, den skal nok festes et annet sted. Nei, det passer ikke helt der. Oi, den skal nok... Wow, et helikopter! Tøft flagg. Ja, så fint! Meget bra ratt. Ja, der sitter den bra. For en stol! Fint vindu! Nei, den kan ikke festes der. Nei. Den skal ikke være der. Tøft! Den passer bra der. Det her blir en underjordsjeep. Det der blir et bra flagg. Nei, der passer den ikke helt. Åh, for et ratt! Pent! Heftig! Nei, det passer ikke helt der. Skal vi prøve å dra på tur i den her? Lurer på om vi finner noen gamle vikingskatter her nede under jorden?
Snart det bensintomt. Vi må skynde oss hjem igjen, så vi ikke blir sittende fast under jorden. Ja! La oss, hvis du fortsetter å klikke på lekene, skal vi prøve å dra på tur I den her? Still ut noen ting på gulvet. Da får vi dem med oss på reisen. De her kan vi nok ta med hvis vi skal ut og reise. Disse kan vi sikkert bruke til noe gøy. Ok, da drar vi. Avstigning for alle passasjerer. Nå reisen slutt. Albert, klokken mye. Det snart på tide å gå og legge seg. Ok. Jeg skal bare... Ja, men bare en liten stund til. Etterpå skal du legge deg og sove. Ja! La oss bygge igjen. Hva skal vi prøve å dra på tur I den her? Albert, nå det sengetid. Men jeg vil ikke. Jeg vil leke. Ja, ja. En liten stund til da. Men så skal du I seng. Men før vi reiser må vi ha noen disse tingene kan vi jo bruke når vi skal ut og reise. Skal vi gjøre noe med alle disse greiene? Åh, helikopteret letter! Vi havner høyt opp I luften! Og sjekk der da! Åh! Wow! Den var pen! Så heftig! Propellen må fikses. Åh, vi må lande. Ja, la oss bygge igjen. Hva så fin den der. Den ferdig nå? Da kan vi vel reise et eller annet sted med den? Albert, nå må du slutte ikke, å leke. Nå men nå må jeg gå og legge meg. Hei, Albert. Så koselig at du... Jeg må gå og legge meg. Så, da får du slukke og sove litt. God natt, og sov godt. God natt, pappa.
Albert, på tide å våkne nå. Jeg kommer snart. Det er bra at du spiser mye, så blir du stor og sterk, akkurat som pappaen din. Frokost er dagens viktigste måltid. Du leker vel ikke med maten, pappa? Nei, nei da, Albert. Takk for maten, den var god. Nå er jeg veldig nødt på do. Lurer på om det er noe interessant på nyhetene. Jeg setter meg i stuen. Hei, Albert. Skal vi leke? Jeg kan komme bort til deg nå med en gang. Hei, nå er jeg her. Hei, Victor. Jeg har det. Vi spiller domino med knekkebrød. Ja, det høres moro ut. Men jeg vet ikke helt hvordan spillet er. Sånn. Først får vi tildelt knekkebrødene. Deretter starter du med å legge ut noen av knekkebrødene dine. Og det må ha samme pålegg som knekkebrødet som ligger på bordet. Sånn ja, disse er like. Ja, nettopp. Deretter tar du et nytt et fra haugen. Og sånn fortsetter vi. Annenhver gang. Til haugen er borte. Eller til ingen kan legge ut noe mer. Og da er det den som har færrest knekkebrød som vinner. Så nå er det jeg som skal legge ut. Hør her. Det er feil. Der ligger det tomat, ikke sant? Din tur. Hør her. Det er feil. Der ligger det tomat, ikke sant? Nei, det der er ikke mulig. Nå får du hente deg et nytt knekkebrød fra haugen. De to der passer ikke sammen. Nå er det din tur til å legge ut et knekkebrød. Det er din tur, for jeg kan ikke legge noe. Nå kan ikke jeg legge flere. Nei, ikke jeg heller. Men da ble det uavgjort. Ja, vi tar en runde til. Hei, hei. Hei, du. Jeg er her for å hente noen pakker. Og her er det jo mange. Kan ikke du laste dem på lasteplanen for meg? Naturligvis. Nå må du hjelpe meg å styre heisekranen. Styr kranen ved å dra musen sidelengs. Klikk med musen når du vil heise eller senke kroken. Og for å plukke opp eller sette ned en pakke. Det kan være litt vanskelig å finne rett pakke.
Men hvis du både ser og hører på pakken, så skal det nok gå bra. Jeg skulle hente en klovnpakke. Og så trenger jeg en saksofonpakke. Supert, da har jeg alt. Ha det godt, Albert. Ha det, ha det. Hei, hei. Her er jeg. Morgen, du. Skal det være en liten pakke? Jeg vil gjerne ha en klokkepakke. Nei, din tøysekopp. Det der er feil. Jeg skal jo ha en klokkepakke. Uff da. Og nå vil jeg ha en rompakke. Og så trenger jeg en radiopakke. Det der er feil. Jeg må jo ha en radiopakke. Jeg bare tøyser. Hallo. Jeg har ikke hele dagen på meg. Kjempefint. Nå må jeg reise videre. Ha det da. Vi ses. Ha det. Mornings. Morgen, du. Skal det være en liten pakke? Jeg vil gjerne ha en pianopakke. Og nå vil jeg ha en blomsterpakke. Da drar jeg videre for å levere pakkene. Ha det fint. Ha det bra. Hepp, morgen du. Skal det være en liten pakke? Jeg skulle hente en toalettpakke. Og nå vil jeg ha en fløytepakke. Og så trenger jeg en krøllete pakke. Supert, da har jeg alt. Ha det godt, Albert. Ha det. Hei. Morgen, du. Skal det være en liten pakke? Jeg skulle hente en regnfull pakke. Og nå vil jeg ha en elefantpakke. Og så trenger jeg en trist pakke. Og så trenger jeg en hundepakke. Og nå vil jeg ha en gitarpakke. Da drar jeg videre for å levere pakkene. Ha det fint. Ha det bra. Ja, så bra. Nå er vi klare med alle pakkene. Den her er til deg. Som det brenner i husene der borte. Ja, nå må vi skynde oss å slukke flammene, Albert. Jeg stiller meg her ved pumpen. Og jeg tar brannslangen. Du må hjelpe oss. Styr brannslangen med musen og klikk for å øke vanntrykket. Når vanntrykket er høyt, når vi flammene som er høyest oppe. Og med lavt trykk slukker vi dem lenger ned. Hei! Se der borte også! Spennende å være brannmann. Hei!
Har du sett? Var det en brand? Heia! Oi, oi! Åh, hei! Nå sluknet den! Nå er alle flammene slukket! Så bra! Ja! Dette klarte vi bra! Vær så god! Vil du bli med på neste utrykning? Nå er det det store sjøslaget. Det er så gøy. Begynn med å stille ut skipene våre. Du kan stille dem opp slik du vil i bølgene her borte, nærmest oss. Jeg har allerede satt ut mine, men du får ikke se hvilke som står hvor. Ikke ennå. Nei, da så. Liten seilbåt. Kvakk, kvakk, an. Motorbåt. Og meg. Så. Bra! Nå kan vi begynne! Man kan flytte båtene en plass om gangen, til den siden man vil. Det gjelder å ta fiendens motorbåt. Da har man vunnet. Men hvis de tar vår motorbåt, med meg i, da vinner de. Så du må hjelpe til med å beskytte meg. Det dumme er at vi ikke kan se hvordan Victor har satt ut sine båter. Men han kan jo heller ikke se våre. Ikke før de møtes. For da blir det sjøslag. Da kriger båtene mot hverandre. De store båtene vinner over de mindre båtene. Men anden er bra, for den vinner over den største båten, hjulbåten. Men nå kan vi vel starte? Ja, nå setter vi i gang. Flytt den båten du vil av dem lengst fremme. Nei, men sånn liten and. Ja, der forsvant den. Nei, men begge forsvant. Uavgjort. Så dumt, typisk. Det var en stor seilbåt. Hoppsan, det ble likt. Begge forsvant. Så dumt, og så hadde du en seilbåt der. Åh. Nei. Åh, der tappte jeg. Hurra! Der tok jeg deg. Jeg vant. Hva er dette for merkelige bilder? Det ser ut som dyr, men egentlig ikke. Det skal nok skje noe her. Hei. Flyvefisker kan egentlig ikke fly, de hopper. Ja, så du, Milla. Hallo, Albert. Der er du. Hva gjør du der borte på den andre siden av spinaten? Kan du ikke komme bort hit til stedet? Jo,
men jeg vil ikke komme ut i den ekle spinatmyra. Du må hjelpe meg å bygge en bro. Ta fiskepinnene og still dem ute i spinaten. De må settes sammen på riktig måte, sånn at de når helt frem til den andre siden. Klikk på meg når du klar. Da velter jeg fiskepinnene. Hvis de riktig satt ut, kommer broen til å nå hele veien frem. Du endrer retning på fiskepinnene ved å klikke på dem når de satt ut. Hvordan går det der borte? Nå velter alle fiskepinnene. Men, oi, nå kan jeg ikke gå lenger. Her er det blitt en feil. Bitene må sitte riktig sammen, sånn at de velter hverandre hele veien til den andres. Du må bygge rundt hindrene. Det går ikke å bygge over dem. Hvor er du egentlig? Se der, de velter! Bra, skinn deg! Haha, nå er jeg her! Ja, endelig er du her! Tjoho! Her har du denne, fordi du var så flink. Takk for maten. Takk for maten. Nå går jeg ut i stuen og røker litt pipe. Maten ferdig. Nå skal vi spise. Vil du spise middag med oss, Milla? Ja! Albert, kan du sende tyttebærene, du snill? Pappa, det ikke tyttebær. Det rubiner. Og vi er kjøttbollesjørøvere. Se på den fine rubinskatten jeg har her. Nå må jeg svømme med rubinene over til pappa, som står der borte på fortet. Men det finnes veldig mange farlige piratpirajer i dette havet, og de elsker å samle på vakre juveler. Jeg står her og holder vakt, og tar imot rubinene. Enten må du hjelpe meg med å svømme over til den andre siden, eller så må du hjelpe Milla med å beskytte meg mot pirajene. Klikk på den av oss som du vil hjelpe. Da skal du styre meg, sånn at jeg ikke kommer for nær pirajene som svømmer her. For hvis vi kommer for nær, da tar de fra oss rubinen. Pass opp, Albert. Du må ikke krasje med pirajene. Ja, jeg klarte det. Nei, men takk, takk. Jeg stikker og henter en til. Midt i blinken. Pass deg for piratpirajene. Da får vi hente en til. Der fikk du den, din piratpiraja. Vær forsiktig, Albert. Fulltreffer! Deg var det enkelt å ta. Pass opp, Albert. Du må ikke krasje med pirajene. Nå er jeg fremme. Takk skal du ha, Albert. Ok, klart for neste rubin. Ja, for en fulltreffer! Albert, kan du ikke komme hit med rubinene snart? Fulltreffer! Der fikk du den, din piratpiraja. Åh, så flink du var, Albert. Ja, nå er det jo nesten fullt med rubiner. Vil dere ha revansj, kanskje, dere stygge fisker? Her har du en ting fra meg.
Nå skal dere få uslipp i reier. Vil du hjelpe meg med å svømme, eller Milla med kanonen? Ok, nå får pirayene jammen passe seg. Da setter vi i gang. Skynd deg nå, Albert, ellers så tar pirayene rubinene fra deg. Midt i blinken! Skynd deg nå, Albert, ellers så tar pirayene rubinene fra deg. Da henter jeg neste. Ja, for en fulltreffer! Haha, deg var det enkelt å ta. Pass opp, Albert. Du må ikke krasje med pirayene. Her kommer det en rubin. Åh, takk. Jeg stikker og henter en til. Pass deg for piratpirayene. Ja, for en fulltreffer. Pappa, jeg klarte det. Åh, så bra. Da henter jeg neste. Der fikk du den, din piratpiraya. Haha, deg var det enkelt å ta. Midt i blinken. Vær så god, pappa. Så bra. Ja, nå har vi mange rubiner her, som fortjent. Det er så godt med kjøttboller. Ja, sånn ja. Nå går jeg ut i stuen og leser litt i avisen en stund. Ja, man blir ganske trøtt av å leke hele dagen. Nå må jeg gå hjem. Ha det. På tide å sove. God natt, Albert. God natt, pappa. Oi, så mørkt det ble. Hjelp, hva var det? Det er noe forferdelig og farlig her inne. Hva kan det være? Psst, Skybert, er du der? Ja, det er lysspøkelsene. De er ikke så farlige, bare litt. Ganske farlige. Men man kan skremme dem bort med lommelykten. Her er de magiske batteriene mine. Når du tar et batteri, vises lommelykten, så du kan sette inn batteriet. Du må ha to batterier i lykten for at den skal lyse. Husk at du må lyse på spøkelsene med den samme fargen som de har. Da forsvinner de. De tåler ikke sin egen farge. Den grønne greien på siden der er et skremselsmeter. Det viser hvor redd Albert er. Når du skremmer vekk et spøkelse, blir det mindre. Skrem så mange spøkelser at det forsvinner helt. Nå kommer det et rødt spøkelse. Da må du lyse med rødt lys. Det rakk å gjemme seg. Skummelt! Pass på. Et gult spøkelse. Lys med gult lys på det. Bra! Et blått. Pass opp. Skynd deg. Lys med blått lys. Ja! Nå er det borte. Ja, du lyste det bort. Her kommer et lilla. Dette spøkelset er redd for lilla lys. For å få et lilla lys, må du blande. Ja, så bra! Så fint! Nå er det borte. Nå kommer et oransje spøkelse. Lys med oransje lys. Bra, du skremte det bort. Der tok vi det. Bra, du skremte det bort. Der tok vi det. Oi, nå kommer et grønt. Lys med grønt på spøkelse. For å få grønt lys, må man ha ærlig. Nå har endelig alle spøkelsene forsvunnet. Ja, det var bra.
Vær så god. Nå kan du sove stille i ro og fred. God natt, Albert Åberg. Albert, nå må du våkne. Jeg kommer snart.